Hva slags fisk er du skjærer opp? Min! Fanger den helt selv. Ta Sindre! Ja! Jubel litt! I dag er det fiskemiddag. Det er den nest siste dagen på Atlanterhavet. Sindre har fisket. Og Sindre, hva var det du fikk? Doran. Gullmakrell, så Østlandet som har vært. 6 kilo, 7 kilo. 8 kilo. Og denne fisken er etter til middag. Og Sindre lager kutta og lager til råvarene, og Kristine har ordnet med smartdetaljene og kokt suppa. Og Kjellane, du som er fiskekjenner, hva sier du?